eksplosiv. Det var noen som nevnte at spillet går generelt mye fortere. Det setter jo nye krav til keeper nå. Skal kunne forflytte seg hurtig. Riktignok ikke like mange metere som resten av spillerne, men de meterne er viktige. De få meterne, de er viktige. Det kan være forskjell på mål og ikke mål. Ja, autoritær og en informasjonssentral, altså gi beskjed underveis. Keeperen har stor oversikt og får gitt advarsler da, om at det her kommer inn en bakfra annen i bakre, for eksempel. Ja, det her er egentlig mine egne tanker, for det var ikke så mye om på det møtet. Jeg var veldig rettet mot de alle proffe da. Så jeg tok meg en frihet til å komme med egne forslag. Det er noen lag som bare har en keeper, og da må man bruke fantasien, men sånn som første og andre lag kan jo sende sammen keeperne sine litt. Keeperne kan for eksempel være med de første balløvelsene, ikke sant? Så vet du har i bakgrunn at det er røffelig 20 minutter, halvtime til det blir spill avslutning. Så synes jeg det er greit at den får lov til å kjøre litt sammen da. Litt det med femmeren der, at de krever litt annerledes oppvarming. Det må bli mentalt klar for faktisk å skutt. Det å kaste seg, det nytter ikke med, skal jeg si, vrangeren eller oppvarming. Det må litt mer til enn det da. Beste nummer 2 der. Litt sånn tiltenkt mine på 99 gutta. Og gjerne de som er litt små av fysikk, for å klare å komme seg helt ned i hjørnet og ikke nødvendigvis ha lengden til hjelp. Så det med spenst opp, altså sprint mye slik da, får dem til å pushe seg selv litt i gang. Når jeg tenker på konstruktiv kritikk, så tenker jeg litt på sånn, gir dem tips på når de burde sette i gang hurtig. Når slår du langt? Når velger vi å roe ned spillet? Det er ikke alltid det er lønnsomt å bare peise på. Ikke sant? Prøve å hjelpe dem litt med det da, for det tar litt tid før man lærer selv da, tenker jeg. Fireren har jeg nevnt, og la dem kjøre litt sammen nå. Ja. Husk på keeperen. Bare det å gi keeperen en oppgave på treninga, bare det at han får et eller annet fra treneren å jobbe med, er egentlig nesten nok. For vi jobber i possession-øvelser, jobber med mye som er så generelt for fotballaget, men så lite spesifikt for keeperen, at vi må bare huske på å gi keeperen det skal du ha fokus på i dagens trening eller i den øvelsen her. Ja. Det koster så lite, men det gir så mye. Ja, så absolutt. Ja, vi må trene på eksplosivitet. Toeren der nevnte jeg. Så altså teknikk for selve keeperen, det blir jo mest min og Oleg oppgave egentlig, men det blir jobbet med. Så er det litt det med å være oppfinnsomme, altså forestille at du skal ha angrep mot forsvar, da, så kan det jo inkludere med at keeperen skal sette gang til midtbanen, og så at midtbanen kjører i gang da. Enten at han kaster ut eller øver seg på å sparke ut, altså et eller annet slikt da. Så han får litt øving enn bare det å stoppe skuddet da. Oppfinnsom, men det er jo egentlig å forstå spillet det handler om. Og ja, forstå keeperen, han er jo med i spillet. Hvis du skårer på mål, hvis du kommer inn i laget, så er det jo å begynne med keeperen. Ja. Som førsteangriper. Han har ballen først i laget. Da er det til om det er kast eller en vaffning ut. Ja. De må frispille seg som mot et ledd. Det er egentlig spillekamp med keeperen. Ja, så absolutt. Jørn Janford spilte jo til landslagsplass basert på sine offensive ferdigheter. Så det å ha fokus på sånne ting for en keeper er kjempelurt, Felix.
Det skal, sånn som Stabæk-gutta, så jeg at keeperen, jeg fikk det inntrykk at de var med på alle øvelsene. Det synes jeg blir litt for mye der igjen da. Ja, de skal terpe med ball i beina, men han kan være så god han vil med ball i beina, men klarer de ikke å stoppe skudd, så har vi mistet mye av egenskapene bak da. Men det skal de jobbe med, synes jeg, i hvert fall utenom også. Så absolutt. Ja. Så hva kan man gjøre? Skal man si til en av spillerne, som for eksempel, hvis man har kamp da, til søndag, så vet man at han ikke skal starte kampen, han er ikke startspilleren. Og for eksempel terpe, skal du be han gå med keeperen skyte på han da? Eller hvordan er det du kan... Altså jeg kan ikke på en måte ta Boje og skyte på han selv. Nei, jeg ser det utfordring hvis man bare har en keeper. Ja. Og det blir kanskje fort litt dumt å ekskludere en spiller da. For eksempel, ja. Ganske tidlig. Men det er min mening, jeg er redd det er sikkert. Det er mye Casen G19-1. Send Jaffi eller Petter Brevik eller dem du stoler på til å score målene dine sammen med keeperen i 20 minutter av treninga på en plass hvor de har stor nok areal og riktig utstyr, det vil si et fotballmål, til å kunne øve på det. Og da må spissen få instruksjon om å komme i fart og med press, og sånn at spissen ikke bare legger ballen død og så sparker den, men at det blir konflikt for begge parter, hvor keeperen går ut og så gjør det til en konkurranse. Jeg vil, Boje, at du kommer tilbake her med rapportert 50% redningsprosent, eller noe sånt her. Jeg vil at du, Petter, kommer tilbake med, ikke sant, at du gir dem, kom og vis meg det her, nå går du dit. Dette nå blir jeg fokusert 50%! Umulig! Jeg har vært på følge med her. Når jeg skal være på egentrening da, med bare meg og Petter. Men så er det jo arealmål da. Ja. Jeg sliter med det da. Sånn at hvis jeg skal gi dem stort nok rom, jeg har en kvart elvebane med 15 spillere. Sender jeg på femmeren? Ja, men mot vinteren da. Sånn. Ja, okay, nå går det. Men... Det er oppfinnsom, står det. Så det er bare... For det er mye enklere å drive med keepertrening mot skuddmål, skudstopping, enn keepertrening i spill med laget. Så lagstreninga, men jeg skal være, og det er foreldrene imot meg, men det må jeg overbevise dem om at det er lurt, at de er med på spilløvelser med laget, når de ikke er klar til lagstrening. Så kan de jobbe med seg selv, ta med seg en kompis, jobbe mot et mål, eller jobbe mot... Da kan de jobbe med det nye han rundt det. Jeg tror ikke det er vanskelig å ringe en kompis og bare «Hei, har du lyst til å skyte meg?» da. Jeg tror de fleste som spiller utespillere tror det har vært artig å bare få et skudd på en keeper da. Så det kan de gjør det ikke likevel nå, fordi nei, de må jobbe med det. Det er sant. Så vil jeg gjerne legge til at det går an å hente inn en keeper fra litt yngre klasse som kan være med på trening. Ikke at de tar han ut fra sitt lag, men han er med. Og som på onsdager så hadde du en halv bane, ikke sant? Det hadde vært ytterligere med 2 keepere for deg, ikke sant? Om du hadde fått en som er ganske dyktig, greit på starten så kan det være kanskje en belastning for akkurat det laget, men gi den liksom noen ytterst få måneder, så tar han liksom altså nivået han tar ut det. Det er ikke nivået jeg er bekymret for, det er jo det at det er ingen keeper som vil trene så mye, på en måte da, både med sitt lag og G19. Da må det være en satsning i hvert fall, jeg er ikke... Det er ingen som har prøvd å gjøre det. Men jeg skjønner tipset, men hadde det vært en satsningsklubb, så hadde det sikkert vært muligheter for det. For da hadde keeperen liksom, ok, jeg skal prøve å bli proff, og da vil jo være på G19. Hittil så har ikke jeg merket at det er noe sånn... Ja, jeg har spurt Olav om han skal komme på noen av varetreninger og sånn. Ja. Olav? Han spilte på treningskamper også nå. Og han, jeg vet ikke om han fungerer på ditt nivå, men han er talentfull da. Jo, men det er greit hvis det er for tøft, men jeg mener at det kan bli vinn-vinn for alle. Ja. Men jeg skal tøffe i hodet også. Fordi nivået, ja, var det noen annen. Ja. Det går an å bare legge det inn i øvelsene. Du kjører touchdown for eksempel. Du har 2 keeper da, så setter de som jukeren da. Får de en passning, så skal de ned og slenge seg. Går han ned i firkant også. Når de er i midten, så må de ned og slenge seg hver gang. Da vil keeperen få vanlig trening i tillegg til keepertrening. Ja. Så det går an i de fleste øvelsene også. Du bare tilpasser dem i forhold til keeperen. Ja. Det er som sagt ikke noe
fasit på akkurat det her. Og det Grovo sa var at det derfor jeg skrev her og finnes noe. Det er vi som setter mål og krav til gutta da. Noe mer? Jeg er ikke fornøyd med oppfinnsomhetsordet, for at Nei, men det er tilsiktet av selve treningen da. Hvordan vi kan få, som han sa, men hvordan kan dem få en keeperaktig trening ut av en vanlig spilløvelse. Det var det jeg siktet etter. Jeg vil bare tenke, vær påpasselig, vær bevisste for keeperen. Det her vil jeg begynne. Og hva trenger de? Det er både skuddstopping, og det er possession in play, ballbehandling og passeringen mottak. Og det må inn i alt du gjør, sammen med laget og utenfor laget. Ja. Og så finnes det innen da, minst du. Ja. Først litt hva skal du oppnå, og hva keeperen skal gjøre for noe i kampen, og så gå minst du. Du må tenke på at også keeperne skal være en del av laget. Så du kan ikke Ja. bare sette dem i... Ja, for jeg ønsker ikke å ekskludere dem heller. Men Det er positivt på en måte at de er der uansett. så absolutt. Så det er jo litt todelt akkurat den biten da. Ja. Det er den siste betaen. Selve kurset med disse tallene vi fikk oppgitt. Flere berøringer med føtter. I løpet av match så opplever en keeper ca. 3 full sprint i løpet av match. Snitt. Det er ikke så mye, men da er det desto viktigere at de sprintene så er han rask. Så han klarer å avverge at spissen for eksempel kommer alene gjennom, etc. De løper mer i løpet av match. Grodås brukte tallet fra Lillestrøm, han var keepertrener der. Og han, Otto Fredriksson, når han stod der, så løp han i snitt ca. 6 km i løpet av kamp. Høres faktisk innmari mye ut. Oliver Ocean hadde 7,5, så han var litt lite. Han løp nesten like mye som keeper. Større fysiske krav. Han nevnte Chelsea med at de har for eksempel høydekrav til keeperne de ansetter eller hyrer inn. Du skal være så høy. Du skal kunne være rask. Du skal være sterk. Du skal også være ekstremt hurtig, ja. Så det stilles jo litt krav. Ja. Femmeren sier seg litt selv. En viktig igangsetter. Så brukte han keeperen til Sør-Afrika når de spilte mot Norge. Når Norge var nede i Afrika og hadde den lille turneringen sin der nede. Jeg vet ikke om du husker den keeperen, men han skjøt på halvvolley. På siden, ikke sånn rett ut. Og da han hadde det helt vild teknikk. På ballen, det ble som en hard passning langs bakken da. Og han traff alt han siktet på, uansett hvor langt unna det var da. Victor Valdez i Barcelona er jo et godt eksempel på at du skal kunne lobbe over deres første ledd da. Hvis den presser høyt og dekker våres forsvarsfirer, skal våres kanter for eksempel komme litt ned, så kan den være kapabel til å få den over og til våres kanter da. For eksempel. Ja. Bare et spørsmål på sprint og sånn. Hva har du sagt om hvor mange meter og om det altså, det er jo... men av erfaring og det jeg har lagt merke til, så er det drøy kanskje fra 15 til 20 da. Hvis du så for eksempel på straffemerket, og så kommer det stikker når fireren står litt høyt, så er det kanskje 15 meters sprint. Jeg har sett litt føringer på hvordan type sprint du bør. Ja. Så er vel akselerasjonen som er det viktigste da. Topphastigheten. Stil på keepere. Det er noe bare spenst. Ja. Spenst i keeperne er alltid en av de raskeste da. Så det jeg kan se for meg de første 5 meterne er ekstremt viktig da. Ja. Faktisk morsomt det du sa at de alltid er raskeste. Fetteren min er keeper for fri. Vi har en sinnssykt rask spiss. Tok en løpstest nå før juleferie, så var fetteren min som er keeper raskest på løp. Så det er bare her. Nå ble du rask, liksom. Han har jo flere ganger litt. Du blir rask, du trener så sinnssykt eksplosivt. Hele tiden. Ja. Dette har jo noen mulighet til å gjøre selv også.
det med å trene eksplosivt. Så avslutter jeg med denne filmen. Kommentar eller et eller annet sånt. Har du slått underveis, føler du? Ja, det var det jeg hadde. Ja. Det er viktig altså, at vi får laget en, som snakket om i stad også, det som på hjemmesida, som Mats nevnte, hvordan bli god. Det er jo tittelen på meritpunktet vårt, er vårt sånn nå. Og der ligger det både, sånn skal det ligge, både hvordan bli god generelt, men også nå tips til posisjonskrav, tips til hvordan dette hjørnet i sydet. Da må vi være gode og lage et bra hierarki, så det er et måte vi søker da, for å bli god. Hvor begynner den? Begynner du på skuddstopping i hjørnet, er det første ledd, eller er det på en måte på tankesett i treningsarbeidet? Anders og jeg jobber litt med dette julaften og over god ribbe. ja. Så er det du som skal ha litt som Antonia og Ordinas praksissekvens. Er det noen som trenger 3 minutter med litt vatten og luft, eller? Obligatorisk 3 minutter. Vær tilbake om 2:47. Har vi 13 å gå på. Gå kan jo hoppe opp her, du som har en hel kropp. Har ikke du en hel kropp? Nei, jeg var litt uheldig i salen. Hva skal jeg trykke på her? Og en til. En gang til. Nei, jeg har ikke prata på en. Ja, var det ikke det? Jeg tror det var en seriekamp hvor du fikk. Men hadde du Litt annen feilplan med Køyra. Nei, vi gikk nok til hjertet. Jeg skal si litt med Mats. Hvis Jeg har snakket litt med han Thomas. Ja. Thomas Nei, klarer. Kari. Han sier at han er litt interessert i å trene med oss av og til, men han har også lyst til å trene med dere også. Da må man få på innsatsen. Han er utrolig god teknisk sånn, men han har dårlig innsats. Det er litt dårlig fysikk. Det sa jeg. Jeg sa hvis du skal komme opp til meg, jeg sa akkurat det du sa, jeg sa det er god teknisk. Men hvis du kommer opp til meg, så må du ta et steg opp når det gjelder både fysikk og innsats. Så må du begynne å trene litt styrke på siden. Ikke mye, det er ung, så du må ikke overdrive. Men også må du bli mye råere på trening, og du må bli litt mer av deg selv. Men han er jo den som er i største potensialet, men han er ufokusert. En som er han er enda mye mer realist. Han er ganske god teknikk også, og de takler masse. Og han kunne faktisk gjort ganske greit. Han blir veldig og hvis det har vært sånn så er det veldig som vil bunnivå, så har du veldig stor spredning i den nivå der. Det er litt trist at de som er like deg selv, men så er det gjerne å ha han i den så er det de to er som er even da. Han virka grei, men han virka liksom energisk. Han var veldig god den dagen. Han har alltid prøvd på han. Hvordan ligger han med tøyet? Jo, men jeg tror jeg kan oppleve seg litt Utenfor min Jurassic Park.
skal være Så, kompisene ballen er der. Det er dårlig, vet du. Han starter Jeg her. har bestilt for... Og han sitter med høyrebein. Ja, Så han løper der, og da vrikker han beinet. Så. Alle joggebukser bort fra Hva gjør du? Magnus Star Nå sitter han og Rooney gjør det sånn, liksom. Han har sikkert øvd på det, hva faen. Et eller annet, han vrikker beinet sånn at det går ut. Han kan ikke spille noe med det. Og det er så langt over, liksom. Men det var ikke jordprøve, det var jeg som bare de sa at egentlig Haka skulle ta det. Men jeg spurte hvorfor han tar det, han skåret på det. Men han synker med tå, han tutter i straffene. Du gjør ikke det, du setter det i hjørnet. Og Nord har så bra fart på bånd, så hvis han bare klarer å sette den til siden, så er det ingen keeper som klarer å ta den. Det skal jeg øve litt på det. Men det jeg tenkte på onsdag er at vi skal spille de internkampene med... Men nå forsvinner innbytterboksen Ja, vår. det er nesten først. Ja, stikker han av. Løper han inne i... Innbytterboksen forsvinner. Der, ja. Skal vi ringe til noen og hente den? Blåser den. Og en syretrening, motvinds skjøtte. Vi kjører på. Vi hadde mye bane. Nå var det sånn på fotballen En også. mot en. Jeg sitter på fasen din mens du snakker. Kan vi ikke ha sånn? Bjørnar, kan du ikke få sånn filt så vi kan legge på den Man er ikke Kanskje bare får det gå rundt. Ja. Så bare kan vi en bane i midten. Man er ikke. Han sitter der bort. Forbered deg mot våt bane. Folkens, folk er nå nesten i det må være energi. Høyre, klart. Handling. Hallingdal. Yes da. Det er kjempeartig. Hallin, da er vi borte på oss. Antonio Arinas Stabæk. Jeg var hos den og så på det i tjeneste i januar-februar i fjor. Første måneden hans. Og så som de var da. Da var vi sjokkerte på hans metoder. Nå har jeg vært hos en et år, rammen, så det har vært mye bedre. Oppgaven hans fra NTG var å utvikle skuldre. Så kan det mer i kampen. Bare sånn, for det var det han som hadde det i midten der? På hva da? Siste, Siste, ja. ja. Det er ikke han som hadde Vålerenga-spillere? Nei. Nei. For det var han... Og vinnerundementalitet. Skrummetviklet. Hvordan dominerer vi kampen? Han sa høyt tempo, med god teknikk, og vi har nå en felles plan. Her er særlig sjelden vi jobber etter, i hvert fall realtid, men også i norsk fotball. Og at det er sjelden at bekken vet hva kanten eller spissen gjør for noe. Ofte vet ikke bekken hva gjør for noe selv heller. Jeg gjør ikke det. Det er ikke bevisst. Mentaliteten på vinnerkamper. Han sa det tydelig, Tony, på praten før, at du kan ikke skape vinnervilje før kampen, en time på kampen. Det gjør det hver mandag, hver tirsdag, hver onsdag, i alt du gjør. Kontinuerlig, høye krav, skap stress, bli kompetitiv, bli god til å håndtere stress i kamp. Det er en måte hans svar på de to spørsmålene øverste. Kan jeg stille et spørsmål i det? Ja. Noen ganger så føler jeg at jeg kan være litt masete. Fordi jeg roper veldig mye og skal liksom, jeg har litt for å løpe hele tiden. Og da blir du litt stresset av det, blir litt slitne, for det blir litt mye mas. Så blir jeg litt sånn, jeg er sliten av meg selv også. Kan man være for master nå? Jeg tror det er to svar på det. Det ene er at det er NTG, kostspillerutvikling. Andre er at han maser ikke, han krever. Det er annerledes med det da. Jeg maser ikke heller. For jeg synes det er forskjell på det å stille krav til at gutter, når man kommer mot dere, skal dere ha sånn sortering. Ikke her. Det er krav. Det er ikke masing. Jeg ser hva du og jeg er like på masing. Vi kan pushe dem mot intensitet og på stemning, mens han
Ja, han også gjør det, men på en annen måte. Mer på det faglige. Mentale. Hvilken tanke har du nå, akkurat nå? Tenker han, med hans krav. Mens du tenker at bare jobb hardere. Og det er jeg også. Jobb hardere, tenk bedre. Eller tenk kjappere. Så måtte nyansene han steker da, sånn, detaljene på... Det vil være konstruktiv også. Ja, jeg sier ikke gjør det. Men kravet er mye mer konsentrert, mentalt fokusert på sideforskyving, eller på body language. Men det må vel ligge noe annet i bunn enn å gå til en spiller og si at sånn og sånn gjør du. Ikke sant? Hvis vi er på mentaliteten, og så, hvis jeg er oppe i huet til folk da, så må det jo ligge allerede litt sånn her at vi vil, eller vi kan, eller altså et eller annet, før vi fysisk går bort til dem og sier, hadde du gjort sånn i stedet for? Hvis du skjønner hva jeg mener. Fordi vi vil pushe dem, ikke sant? Vi vil pushe dem til å ta i hardere. Men hvis det ikke ligger til grunner fra før av da, med at de skal ta ut alt, ikke sant? Hvordan skaper vi den da? Det er ikke dette tema i hans krav. Det er mer på tåle stresset, tåle kampbildet, kampklima, og jobbe hardt. Han sier at norsk fotball, på det nivået her, de har god teknikk, men de har god arbeidskapasitet, bra arbeidsetikk, har de her. Det mangler en mental plan. Mentalt plan mangler de. Det er litt det jeg snakker om også, for at jeg stresser veldig mye med du skal bevege deg ut, du skal bevege deg inn i det defensive, støt opp, kom ned, se rundt deg, titt rundt deg hele tiden, og sånne elementer da, liksom. Og det ved å putte så mye inn i en øvelse av konsentrasjon, det kan jo bare hjelpe det, det er det du sier. Skjønner. Ja, det er sånn jeg mener hvordan de jobber. Da er det ganske likt. Tonys syn på det. Men jeg merker at de blir slitne i hodet, for det blir mye å tenke på, det kommer mye informasjon på det. Det sier han også. Det var det jeg sa. Ja, for det er det han sier. Man spurte etter 2 uker, eller spurte han et sånt skjema, og sjekket hva de syns. De er kjempeslitne. Men kravet er det. Kampen stiller krav, skal tåle stresset. Og hvis det er mål på tofteler, som de her gutta her har, så må de virkelig hver mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, må de bli slitne. Eller må stresset være såpass høyt. Så tåler de kampen. Hvordan skaper man den da? Det kommer vi tilbake til nå, men det er jo det hele temaet handler om. At hvilken spillestil, taroppfølging jobber du etter, for å få til dette. Så de var kjempeslitne etter en 2 ukers tid med han, mentalt spesielt. For det er sånn krav til ham på et helt annet nivå. Detaljoppfølging, annet språk. Klarer han å skille forskjellen på stress og angst? De spiller han at det blir ganske sånn mye. Han i hvert fall det selv. Han sier at han gir ballføreren stress, både for, men hele spillergruppa skal ha krav på seg til å tenke fotball. Tenke spillet, felles. Og det er kravet. Og hvis du ikke tåler det, så har du ikke noe til å gjøre. Da kan jeg si at da var det ut da. For det er sånn det er i toppen. Her er lista hans på engelsk. Det har ikke sendt det til dere også tirsdag. Det er 7 punkter som han har satt opp. Ballføreren. Altså jeg har ballen her. Teknisk. En kvalitet. Orientering. Orientering og angriper. Og tempo. Det er et punkt han setter som viktig ingrediens i det spillet her. Det er ballføreren. Andre angripere. Spiller som han er ballen. Nå er vi visst på egen kropp. Så hvordan står du igjen? Står du sånn? Er det i måte lukker du opp? Er du veldig åpen i måteaktighet? I kommunikasjonen, språket, body angle, position. Tenk hvordan du står. Hvordan er du? Husker dere spillsekvensen deres til Fabrik ute? Ja. Da jobber man jo sånn masse om det, med hvordan de står. Når ballen er her, hva er de andre der borte da? Er de åpner opp for å få ballen imot? Er de pasningsskyggen? Hva sier de fra om? Alle sånne ting er de visst på da. Og så er det hvis ikke de gjør som han ønsker seg, stopper spilleren og sier at nei, dere supporter ikke han som er her ballen her borte.
skaper ikke overtall. Det skaper ikke gode rammer for å få ballen i laget. En større spørsmål. I en possession-øvelse så gir jeg beskjed om at de skal, når de har ballen, skal de trekke litt på sidene. Så skal en komme i midten. Hvis han ikke får ballen, så skal han ut på siden igjen. Så skal man titte på om han trekker noen spillere med seg da, og komme inn i det rommet som han skaper. Er det en sånn god teknikk på det? Ja, det er taktikk egentlig. Det er taktikk, ja. Det er kjempespennende det. Det er det han er rett på. Det er riktig. Ja, for det han sier, han er smart, ja. Det er riktig det, vet du også. Har du mer telefonene? For du har de 47, gode venner. 45, 36, jeg har minst da. Ta den en gang, litt bildet og se bildet i videoen. Ja! Du skal ikke, jeg gir ikke det. Hæ? Har du snakket med meg på telefonen? Deg? Ja. Ja, det er alt for mye. Ok, først sier han at i Spania 2000 så tapte Norge. Husker du det? Steffen Iversen hedda i mål. Andre år var Spania. Takk for det, sier han til Norge. Hvorfor det? For da kjente de hvor dårlig det egentlig var. De samlet seg selv, Spania og AS, total, og så vi må gjøre noe. Og så begynte de å planlegge, og så blir det bedre. Nasjonasjon. Nesten som Norge gjør nå. Jeg så i stad videoen til Anders, fortiden, og lignende. Og så, dette her skal vi bli bedre på. Og så tok 8 år, vant til gull i EM 2008, ikke sant? Det var VM. Nei, Det var EM. Vant i VM i 2000. Så da så vi at resultatene var gode etter det. Men de måtte først inn og tappe Norge først, for å få virkelig merke at smertene er såpass sterke at de må endre på seg. Det sier han nå, og så sier han mye om det med mental plan i intro. Husker du introen der? Ja. Anders, skal vi høre på den, eller synes du det er en... Nei, jeg har lyst til at han spiller fotball. Ja, det er vanskelig å forstå, men... Ja, han er veldig spansk-engelsk. Ja. We have 5 positions outside offensive. We have 2 positions inside offensive, and we have 3 defensive players. And the ball is create solutions to keep the ball, to overcome the ball. Okay, so Prøver å spille så skjedd, eller? Gule er forsvarere i midten der, og rød har da også angripere, sammen med de rundt blå. Og de som er da rød, som er angripere, de på Bridge Alten, Søst og Mats, ikke du som sa det, de var inn og ut. Her er 2 i midten, og de ofte, de forsvinner inn bak forsvarere, for å være blindsonen først, og så stikke ut igjen. Ser du på hvordan de bøyer seg. Se på rød nå. Fjerner seg vekk for å klavre opp den andre. Spill uinteressert egentlig, for så å komme brått på. Det er fjernt, ser du det? Det er fjernt fra ballfører, ganske ofte. Og så kommer det der ballen kommer etter hvert. Han ligger vel et trekk eller 2 foran ballføreren. Ja. Magnus Carlsen-spill. Så er de begge 2 vekk fra ballfører der borte. Her er Frank nå, 2 mann rundt der. Velger og slå gjennom til de. Så er det da body language for eksempel, og kjem når ballen her borte nå. Og kjem body language her borte. Er han klar til å ta ballen imot? Skal han stå her, eller kommer til der borte? Her er det ned rundt kanskje. På vei ut nå. Justerer hele tiden avstandene av vinklene, de som står på sidelinjene her.
Ser bort på nå. Veldig aktiv, så det, i forkant. Okay, so if all eyes are in the ball, this is a technical exercise. Hørte vi? If all eyes are in the ball, this is technical session exercise. Are you certain about passing and nothing more? When the people talk about the tiki-taka, try to find the internet, the wrong or the Barca, if you think this is only technique, okay, this is technique. What we expect from technique? We expect quality passing, hard touch, tension ball, deciding the right foot to play in the right space, nothing more. But I want to remind you now, in the next 2 minutes, please, everyone, don't look the ball. Put your eyes only in the outside players. Put the focus in this part of the game. How is his body language? Is passive or is active? How is his angle? Where is the ball? If the ball is there, is waiting in this angle or is waiting in this angle? How is his movement? If he moves here, what happens with this one? Just wait or change position. What happens with communication? They use or they don't use? Please, only look outside players. Please. When he say he had a titlist possession and positional game. So to play possession, you have to have a positional game. Because you have to move and to learn body language in the right position. And now he asks for, take a look at, not the ball, but the other ones.